Dette er første natt I Polen over. I natt så var det ganske mye bråk, det var sånn kvist og sånn knakk utenfor teltet og sånn, så vi var musestille og endte opp med å bare sende tekstmelding til hverandre. Alle trodde kanskje at det var en bjørn. Jeg tror knapt nok at det kan ha vært en grevling som lusker ut, rundt utenfor. Men det var ganske spennende. Golden Gate in San Francisco. Hvor vi kom fra? Var det der? It's been a long time traveling, rolling on from town. Litt lei nå. Edderkopper I ræva hele tiden. Vil ha nye solbriller. Arizona desert, Colorado mountains, Arches out in Utah, Montana not a hole. Red Tetons in Wyoming, Oregon's evergreens, rolling hills up in Carolina, Kentucky and Tennessee. Selv at det går da. Vi må overleve hit. Så langt har vi syklet på den veien. Og så langt har vi den veien til høyre. Det tror jeg ikke en grusje. Fordi den merket sammen. Det bare tull. Sanddunes up in Michigan, the rocky shores of Maine. Nå har jeg hatt mitt første tryn. Så alle besatt på å rekke en kamp I morgen. Sola holdt på å gå ned. Vi ville slått camp for lenge siden. Men han skal frem for han skal se den jævla kampen. Jeg har lyst til å se den kampen selv.